Hei, og velkommen til denne serien med presentasjoner der vi ser på begrepet geologisk mangfold, hva det er og hvordan man kan forholde seg til det i forbindelse med arealforvaltning og planlegging. Serien er satt sammen av Norges geologiske undersøkelse i mai 2022. Serien inneholder i alt 5 korte presentasjoner om temaet. I den første presentasjonen skal vi se nærmere på noen definisjoner av hva geologisk mangfold er og hvorfor det er viktig for oss. I naturmangfoldslovens paragraf 1 står det at naturmangfold er summen av biologisk mangfold, landskapsmangfold og geologisk mangfold. De fleste kjenner begrepet biologisk mangfold, og i det siste er det gjort mye for å fylle begrepet landskapsmangfold med innhold. Men hva så med geologisk mangfold? Hva er det? Hvordan kan vi avgrense og bruke begrepet i areal- og naturforvaltning? Geologisk mangfold kan defineres som variasjonene i berggrunn, mineraler, løsmasser og landformer, samt prosessene som skaper dem. Det ligner litt på begrepet biologisk mangfold, som defineres som variasjoner i livsformer på jorden, mangfold av arter, økosystemer og genetiske variasjoner innenfor artene. Du kan lese mer om dette på vår nettside om temaet, eller i en brosjyre som vi har laget. Begrepet geologisk mangfold dekker egentlig to ulike ting. Det ene er geologiens rolle som kilde til variasjon i øvrig naturmangfold. Steder som viser dette kalles gjerne geotoper, definert som et avgrenset område med en bestemt geologisk sammensetning. Det kan sammenlignes med definisjonen for biotop, som er et ensartet område som er levested for et bestemt samfunn av arter. Den andre tingen handler om geologiens egenverdi. Geologisk arv er den delen av det geologiske mangfoldet som har spesiell verdi for vitenskap, læring og opplevelser. Et geosted er et avgrenset område som representerer en del av vår geologiske arv. Både geotoper og geosteder kan verdivurderes etter kriterier som vi skal komme tilbake til senere. Denne figuren viser den prinsipielle sammenhengen mellom de to delene av geologisk mangfold. Geologisk arv kan gjerne måles kvalitativt, mens kilde til variasjon kan måles kvantitativt. Verdisetting av geologisk arv ligner dermed mye på tilsvarende for kulturminner. Kilde til variasjon vurderes ofte på samme måte som biomangfoldet. Dette området på Fosenhalvøya i Trøndelag er et godt eksempel på at geologi er en viktig kilde til variasjon i biomangfoldet. I midten ser vi en lang, tynn sone med mer vegetasjon enn resten av landskapet. Det skyldes at den tynne sonen i midten utgjøres av en bergart som avgir mer næringsstoffer til jordsmonnet enn bergartene rundt. Viktige kilder til informasjon om geologi som kilde til variasjon er økologiske grunnkart og rødlista for landformer. En viktig kilde til informasjon om geologi som kilde til variasjon er økologiske grunnkart. Her har NGU og andre fagetater forsøkt å finne gode data på hvordan geologi påvirker naturmangfoldet. Bildet viser et økologisk grunnkart over områder som har høyt kalkinnhold i berggrunnen, som kan være en viktig kilde til variasjon. Økologiske grunnkart finner du på nettsiden til Artsdatabanken. Det er også viktig informasjon å finne om kilde til variasjon på rødlista for landformer. Rødlista for naturtyper er delt inn i 9 ekspertgrupper med ulike tema. Bakgrunnen for inndelingen og hvilke naturtyper som vurderes er beskrivelsessystemet Natur i Norge, forkortet til NIN. NIN er et type- og beskrivelsessystem for all variasjon i naturen. Systemet opererer i 3 dimensjoner, skala, typer og beskrivelser. Målet er et fleksibelt system som tillater at brukerne beskriver all variasjon i naturen. N1 hadde en større revisjon i 2015, noe som resulterte i en ny og mye større hovedgruppe med hovedfokus på geologi, kalt landform. Under denne ligger det 14 undergrupper med til sammen 85 vurderingsenheter. Dette er for tiden under revisjon. Geologisk arv har i hovedsak 3 funksjoner. Det ene er at geologisk arv er viktige lokaliteter som kan dokumentere viktige hendelser i jordas historie, steder der det er gjort viktige oppdagelser som kan reproduseres eller testes. Bildet viser den såkalte Biggan-Jørga-tilliten i Nesseby i Finnmark, som er et viktig bevis for den såkalte snøball-jord-teorien om at jorda var helt nedisett for ca. 600 millioner år siden. Dette er igjen knyttet til hvordan livet oppstod på jorda. Lokaliteten er derfor viktig å ta vare på for fremtidig forskning. Den andre viktige funksjonen geologisk arv har, er for undervisning på alle nivå fra barneskole til universitet. Geologi er et viktig fag for å løse fremtidens utfordringer. Derfor er det viktig med gode lokaliteter der elever kan få innsikt i hvordan jorda er bygget opp og hvilke prosesser som har formet den. Dette er et eksempel på en lokalitet av bergarten Konglomerat i Ørland kommune i Trøndelag. Den tredje viktige funksjonen er geologi som en del av det naturbaserte reiselivets infrastruktur. Norge har en flott natur som tiltrekker seg turister, og det naturbaserte reiselivet kan bruke steder som representerer den geologiske historien som et grunnlag for å utvikle enda bedre
kunnskapsbaserte reiselivsprodukter. Bildet av Bødalsbreen i Loen kan tjene som eksempel på et sted der det er mulig å utvikle gode historier om hvorfor landskapet har blitt som det er, som kan gi store opplevelser for reiselivet og gode produkter for besøksnæringen. I denne presentasjonen har vi sett på hva geologisk mangfold er og hvorfor det er viktig. I neste del ser vi på hvordan geologisk mangfold behandles i lovverket. Disse videoene er utarbeidet av Rolf Dahl, Tom Heldal og Terje Solbakk, Norges geologiske undersøkelse 2022.